God dag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til Hakkebakkeskogen. Mitt navn Fredrik Elon Norvind, og i dag så skal vi ta og lage siste rommet på serveren som jeg har hatt gleden av å gjøre kjempelenge, og endelig får vi faktisk hatt og gjort det, så det er fantastisk. Så hjertelig velkommen. IP-en er mc.skylands.no. Vi har Survival, vi har BUP, vi har Bedwars, og det kommer masse mer. Det kommer Skywars, det kommer Kreativ, og det er bare å glede seg. Så det er bare å smekke inn serveren i Minecraft-dungeon din og bli med på mora du også. Så vi er inne på Survival akkurat nå. Det er en god del spillere. Det er søndag, klokka er 3. Så skal vi ta og se her nå da. Veldig mange spiller Bedwars nedenfor Survival nå, siden Survival har vært ut cirka, ja, begynner å bli noen måneder altså. Det begynner å bli snart et halvt år siden Survival kom ut, og folk begynner å bli liksom ferdig med bygg, og hele pakka begynner å bli kjedelig. Men, hallo folkens, hallo, skal vi se, det ble ikke så mye oppmerksomhet å få her. Halla, hyggelig å se dere. Så vi skal ta og dra videre til Hobbit-hula vårt, som er da her, som er rett bakom huset vårt. For her da er siste rommet. Det kommer inn her, her har vi da en supersmelter. Så bare smekker en stein der og kulen her, og så kommer den ned under her, som jeg enda ikke har laget. Inn her kommer også til å ha et eller annet for noe maskinerielt. Hva det kommer til å være, det vet jeg enda, men jeg har i alle fall laget en liten åpning til det. Men vi skal fortsette nedover trappa som dere finner, eller som jeg finner her, for nedover her nå. Her har vi siste rommet, og edderkoppa, vet du, som selvfølgelig ikke er velkommen inn hit. Men inn her så livestreamet jeg på kvelden, hvor jeg spurt om hjelpen av dere om å bli med å grave ut hele området her. Og jeg tror jeg hadde opp mot 8 spillere som var med å grave ut, og det tok ca. 45 minutter. 3 kvarter, nydelig, det tok faktisk utrolig raskt tid, det tok et veldig lang tid, og det var kjempeartig, det var kjempekoselig. Tusen takk for at dere var med, dere som ble med og gravde dere her. Men i dag skal vi ta og fortsette på det. Jeg trenger selvfølgelig materials for det, og det har jeg selvfølgelig ikke her. Da må vi ta og dra hjem, hvor vi har litt materielle greier her. Og vi har våre materials, cobblestone, vi hadde masse stener der, hadde vi. Så det er nydelig, altså da å dobbeltsjekke og se om vi har noe. Skal vi se, jeg tror ikke jeg har det, for jeg har seriøst ikke orket å lage et ordentlig system på det her, og det er noe jeg er fryktelig dårlig på. Jeg skal også ha, skal vi se, jeg tar med egentlig alt av det jeg på en måte tror jeg trenger. Skal vi se, før det skal jeg ta med den bare sånn at jeg har det egentlig. Har jeg noen workbench egentlig her, så kan jeg faktisk også ta den med. Der da, så her har vi, eller med en craft level, ikke workbench. Hør han ja. Kanskje skal jeg ta og prøve å spille noen Sky Factory. Det har vært i hvert fall utrolig kult å prøve. Så da tar vi og drar tilbake, og så skal vi ta og starte på det her, og det her kommer til å bli så fantastisk altså. Inngangen, vi skal ta og starte her nå. Jeg må bare ta og kaste fra meg noen ting som jeg ikke trenger til å starte her nå. Kan ta og bruke den halve stacken her med wood. Så vi starter med inngangen, den er jo ganske simpel. Den er ikke så veldig komplisert, vi bare tar og lager oss høyt opp her, og så lager vi en fin inngang her nå. Akkurat sånn som det her. Og så skal vi en ut, og så skal vi to opp. Skal vi se her nå, sånn, der, nydelig. Og så må jeg ta og fylle igjen her, for her skal det være sånn, nydelig. Og så fortsetter jeg egentlig bare bortover her. Can it paint with the white on top? Ok, beklager for det var et stil, men det har vært veldig konsentrert, for jeg husker ikke helt på hvordan jeg har gjort det, for at jeg har allerede bygd det her på singleplayer, og jeg prøver liksom å huske det beste uten å gå tilbake til singleplayer på hvordan jeg har gjort det, men, ok, greit, jeg nailet det, jeg klarte det, synes jeg at det var det her designet som jeg da ble fløy da, og det er kjempebra. Sånn, så skal vi bare ta og lage litt denne utover her, så skal vi ha denne dør, selvfølgelig, som også skal være hitover. Skal vi se her nå, hvor er det med dørt egentlig? Hvor har jeg med dørt? Jeg har med dørt her.
Men da skal vi ta og begynne på det som er egentlig det viktigste, og det er nemlig da kisterommet, for nå har jeg bare tatt og laget inngangen til kisterommet, og det da skjer sånn som her ut. Skal vi se om vi får litt mer lys på det. Skal vi se her nå, der vet du. Ok, det her blir strålende. Det her blir kult. Yes, det står liksom i samsvar på hvordan jeg skal ha det. Nydelig. Men da skal vi ta og begynne på kisterommet, og da starter vi med å gå hit. Her skal jeg da ta og ha en stone brick, eller jeg skal bare ta og ha en blokk her egentlig. Så skal vi ta og starte på da, altså framen rundt. 1, 2, 3, 4, jeg skal ta og gå 4 opp, skal vi se nå, nå må vi finne slausen der, og så skal vi 2 opp der igjen, skal vi 1, og så skal vi ha da en stone brick stair som skal opp hit. Der vet du, og så fullfølger vi over med sånn som her. Og da har vi da liksom, da har jeg laget en halve, og så har jeg laget en halve over på andre siden igjen, bare omvendt. Og sånn skal jeg altså å repetere, egentlig med alt av framing og sånn bortover her. Så det blir da sånn som det her, det blir da inngangspartiet. Så da kommer vi til, da kommer vi hit, og så kommer vi inn hit, og det her er inngangen, den lille biten her. Og så blir siste rommet langt nedover bort dit, og det er sånn det blir fantastisk. Det må jeg virkelig ta å si. Så vi skal jo fortsette med gress bortover her. Vi skal da, her ble det to kista, her ble det vann, og så ble det to kista her igjen. Og så her sånn, så skal vi da ha spruce wood. Jeg mener ikke spruce wood, men spruce wood planks, som skal da gå over hit. Og så, der igjen, så skal vi ta og lage en ny frame, akkurat på samme måten som jeg gjør det her. Vi tar og bygger 4 opp, skal vi se, 1, 2, 3, 4. Bygger 2 opp her igjen på strusuden, og så 1. Og så må vi ha en stair som skal gå her sånn. Og så wooden som skal gå opp her, den skal da være 4 lang, eller ja, ja, den skal være 3 lang da, men den skal liksom være, den er jo egentlig 5 lang, som det sikkert skjer der. Men du har bare med de 3 i bloksa i midten der. Sånn, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 2, og så 1, og så, opp, og så der. Nydelig. Da har vi fått laget akkurat sånn som jeg på en måte ønsker det. Så men vi er ikke helt ferdig der altså, for vi skal også ha glass her, og glass det har jeg jo selvfølgelig ikke med. Men vi skal i alle fall ha spruce wooden her, den skal gå over hit. Bortover videre så skal vi også ha stone bricks, sånn som det her. Det er sånn det blir fantastisk. Jeg skal også ha, under her så skal jeg ha et lite sånn undergrunnstema, akkurat det samme som jeg har hjemmet mitt. Dere kommer til å få øye på det når jeg da har gjort ferdig hele siste rommet. Når jeg har da lagd mange rom bortover her nå, så kommer det altså å være et landskap akkurat det samme sånn som jeg har det under her. Sånn kommer det også til å være siste rommet, for jeg synes det rett og slett er fantastisk kult. Jeg digger det. Det kommer til å være litt bedre, eller ikke litt bedre, så det er mye bedre enn det som jeg har det her. Det som jeg trengte var selvfølgelig glass, og jeg skal ikke bruke vanlig glass heller. Jeg skal komme og ha med sten, så da kan jeg også da demonstrere supersmelteren til dere. Block of coal har jeg der også, det trenger jeg også. Oi, der har jeg fått en sack med coal. Nydelig. Skal vi se, har jeg noe... Der da, der har jeg sand. Selvfølgelig er det sand. Og selvfølgelig er det sand. Hallo liksom, hallo i luken. Så måten her supersmelteren fungerer på, det er rett og slett at du putter sand inn her, eller ores. Og så putter du da coal inn her. Jeg vet ikke om det var en spesifikk rekkefølge, men jeg tror det her fungerer. Jeg skal bare ta og dobbeltsjekke for å se om det her var riktig. Om alle sammen smelter. Ja, ok. Der vet du, ok, der fungerer det. Nydelig. Der fungerer det. Og så skal det være mulig for meg å gå liksom ned her til liksom på en måte en hemmelig port her, som går ned hit, og så har vi da kista mi her, som da gir meg glasset selvfølgelig. Glasset og ironet og alt det som jeg da trenger. Enkelt rett, og det her går fort også, det her går kjempefort. Så derfor har jeg den der, så jeg skal bare få lov til å jobbe, jeg skal få lov til å kose litt, ja. Jeg skal ta og dra tilbake, jeg skal se om jeg finner litt en inksekk, som du får da fra Squids, som jeg har her, for at jeg trenger svart glass. Men jeg har en følelse på at jeg trenger egentlig grått mer, men da må jeg finne bone her, og så må jeg finne bone meal, og så må jeg finne det, og så må jeg lage grey. Så jeg bare raster tilbake og henter glasset, sånn som det her, for jeg mener i alle fall at jeg skal ha grå glass i stedet for svart. For grå, liksom,
Det er to veldig store kontraster mellom grått og svart. Så man skal ta og vise dere nå. Her har vi grått, og her er svart. Den her er veldig, veldig mørk, og den her er litt mer softere. Litt mer finere i fargen med andre ord. Og det kjenner dere det å få oppleve når dere ser det på siste rommet. Ok, så jeg kan da demonstrere det her da. For nå har jeg laget litt rann igjen. Nå skal egentlig være noe grønt her, men det blir det selvfølgelig ikke. Så jeg skal bare ta og lage det lille rommet her nå. Det trenger ikke å være så veldig, veldig stort. Men jeg skal bare ta og lage en bitteliten del av det, sånn at jeg har i alle fall en bitteliten start. Ikke at det er noe vanskelig, men det er jo greit i alle fall å få en start på det da. Så her har vi da grey, og her har vi da svart. Så her ser dere da, det er to veldig, veldig store kontraster her. Svart blir liksom litt for mørk igjen i forhold til sprucewooden. Hvis jeg har dark oak wood, da har svart black stained clay. Passer mye bedre, men siden jeg har noe som er litt softere, sånn som spruce, så passer jeg grått mye bedre. Så, men vet du, det skal ta og gjøre nå, det er jo da start på å bygge kister og selve kisterne, plassere dem. For det må vi selvfølgelig også ta og gjøre, så da starter vi på det. Så da gjør jeg sånn som det her. Her skal da ta og være vann i midten, og det vannet her da. Det som er litt kult er at vannet, det skal ta og renne inn hit, renne inn til landskapet. Derfor jeg har vann som renner ned herifra. Så blir det mer kulere da. Putter et kist her, der. Det er 1, 2, 3, 4. Det blir veldig mange kister som det sikkert skjer. Det blir veldig mange av dem. Og personlig så digger jeg at jeg har så mange kister, for da har jeg veldig mye plass å gå på. Veldig mye ting jeg kan sortere. Kan sortere nesten alle blocks liksom. Så det er ganske fresht, det er ganske fett. Neste steget, da skal vi i alle fall ta og dra ut. Sånn her. Like this, og da trenger jeg også stone slab. Nå har jeg ikke altså veldig mange av den. Så vi skal gjøre sånn som det her. Vi skal bare ta og lage... Oi, sånn. Jeg skulle ha seriøst hadde satt opp litt annet nede hos oss. Så vi begynner å nærme oss slutten, sånn her. Så skal glowstone være her i midten. Og så etterpå det, så skal vi ta sprucewoodene, som skal fullføre opp her. Og derfor sier jeg at vi skal da ha 5 i lengden. Så når du kommer oppe her, så kan du gå litt i freestyle egentlig. Det som jeg hadde gjort, det er at jeg skal selvfølgelig også ha en sånn glowstone opp her også. Så da gjør jeg bare... jeg vet ikke, jeg har ikke noe spesielt mønster på det. Do what you want, egentlig. Det er liksom opp til deg selv egentlig, på hvordan selv du ønsker at det skal se ut. Nydelig, og så skal vannet være her. Nå går det hit, og så går det ut hit, og så skjønner det å være landskap under her. Nydelig. Og da, folkens, da er i hvert fall første veggen, så skal jeg duplikere det her på andre siden, og fortsette resten langt nedover her i siste rommet, på siste rommet. Og det kommer til å bli så fantastisk, og det kommer til å bli så kult. Og det kommer til å bli så fett. Så da håper jeg virkelig at du likte videoen. Hvis du gjorde det, så får du ta og klikke en tommel opp, gjerne også gjør det, gjerne å legge en tommel opp. Det har vært superkult. Gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet, og gjerne abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det før, så får du følge meg på Facebook, Instagram og Snapchat. Du finner linka til det i beskrivelsen. Så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi i morgen eller i overmorgen med en ny video. Ok, ha det bra.